Sonny og lillebrødrene Jan Aksel og Sven, som ble født 3 og 14 år etter han. Dag likte å være I aktivitet og å være ute I naturen. Og sammen med andre barn I nabolaget, så drev han blant annet med stavhopp. Han var opptatt av dyr og natur, og med kompiser så var han mye på tur både I nærområdet og på fjellet. Og flere år så dro han med en kompis til Geilo-området og hadde fine opplevelser med jakt og fiske. Også evigheten har han lagt I menneskenes hjerter. Jeg skjønte at alt det Gud gjør varer til evig tid. Ingen kan legge noe til, og ingen kan trekke noe fra.